fiender forut. Keine Rede. Sie mussten kurz vor unserer Ankunft gesund sein. Ich hatte ein schlechtes Gefühl, als ich mir ein paar Flaschen einsteckte, aber sie hätten mich wahrscheinlich ohne sie nicht mehr lange gehalten. Der ist witzig, Kumpel. Der Richter sagt, Herr Winkler, kennen Sie die Strafe für Bigamie? Er antwortet, jawohl, Herr Richter, 2 Schwiegermütter. Sehr witzig. Also, ich nehme mein Gewehr mit in die Badewanne. Das ist doch kein Schmutz. Du solltest mal meine Atemmaske sehen. Leute! Ja, einfach gute Ohren! Thank you.
Ist er ein Held, wenn er nach Hause kommt. Wenn er eine Waffe halten kann, sollte er auch kämpfen. Ich träume von weichen Lagen und einem Krankenhausbett. Ich wünsche ihm viel Glück. Er hat seine Pflicht erfüllt. Thank you.
Er i feil etasje. Hvor er? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig.
doktor Mac. Det kommer flere. Vi må dra. Nei, jeg må finne ut hvor de oppbevarer. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kan seg vent med noe. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg har ikke styr! Alarm! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Full vei! Kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Ah!
Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Hør det snart. Du må overleve. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, tror jeg. Knapp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.